Det er fem partier som stiller liste til kommunevalget til høsten. I Storfjord har intervjuet fire av listetoppene hittil. I dag er turen kommet til Bente Bech, ordførerkandidat for tverrpolitisk liste. Ja, Bente Bech. Til på hell, det er jo et resultat av splittelsen i Arbeiderpartiet for 8-10 år siden. Og da var det krangelen om omsorgssenteret som førte til den splittelsen. Arbeiderpartiet ble jo redusert fra å være styringsparti. De hadde jo oppi 10 representanter en gang i kommunestyret. Nå er de jo bare støttehjul for Høyre. Er det fremdeles behov for TPL, og hvorfor? Ja, altså vi får jo masse stemmer. Så det viser seg jo da at da er det jo behov for oss. Mm. Og sånne her lister er jo egentlig ikke så kjempesamlende. Men den er viktig, syns jeg. Mm. For, og det viser seg jo med alle de stemmene som vi får, at vi er viktige. Og hvis det nå viser seg at vi ikke klarer å få nok stemmer til å være i kommunestyret, da er vi jo overflødige. Og egentlig så er jo det, tenker jeg, et friskhetstegn. Mm. Ja. TPL er kanskje en samling av frustrerte Arbeiderparti-velgere, kanskje for en stor del. Hvor mye hold er det i det? Nei, men jeg tenker, hva du sier, 8-10 år siden. Ja. Jeg tror at det er ikke bare Arbeiderparti-velgere vi har der. Mm. Det er jo tverrpolitisk, så alle er jo velkommen til å komme med sine tanker. Men jeg liker tverrpolitisk, for tverrpolitisk er ikke... Vi er ikke styrt av noe sånn partipisk. Vi er ikke, vi må mene det, og vi må mene det. Her er det kjempestort rom for å kunne få lov å mene det du vil, og det liker jeg. Mm-hmm. Det var litt sånn, skal jeg si, tvangstrøya, det der at nei, du kan ikke mene noe annet enn det partiet gjør. Det hemmer litt, syns jeg. Ja. Så når det er stortingsvalg, så stemmer en TPL-er på mange forskjellige, eller den stemmer på mange forskjellige partier? Ja, det regner jeg med. Ja. Ja, men det er jo ei ulempe med å være sånn bygdeliste. Du har ikke et parti sentralt som man kan søke støtte og hjelpe oss på Stortinget eller sentralt. Mm. Og hvordan skal dere ordne dere i TPL med den saken? Nei, det er jo realitetene, og det er jo som du sier, at det er jo det som er bak latsjen med det hele. Ja. Så... Jeg vet ikke, vi satt i opposisjon, og vi fikk jo til alt det vi ville få til. Og vi har satt i posisjon den første perioden. Ja. Og da fikk vi jo til det vi ville få til. Mm. Så jeg tenkte, det er jo samarbeid. Mm. Og vi samarbeider kjempegodt. Så det her er både Senterpartiet og Arbeiderpartiet og altså alle. Vi må jo benytte gode krefter, ja, tenker jeg. Men er det sånn at en AP-velger i TPL kan søke støtte hos en partifelle i sentralt og spørre om råd og dåd? Ja, hvorfor kan vi ikke det? Jeg har jo ikke større skam enn at hvis jeg trenger litt hjelp fra noen, så ringer jeg nå. Mm. Og så får jeg kanskje et kontant nei, men ok. Så, ja. Så jeg vet ikke. Det er jo bakdelen med ei liste, da. Men vi er jo ikke ei bygdeliste. Vi er jo ei liste for flere bygder. Mm. Det er jo ikke ei bygd. Ja, har dere velgere fra alle deler av kommunen, da? Ja, det er jo hemmelig valg. Så representanter. Representanter, ja. Nei da, det mangler jo ifra, det er jo tynt ifra Skibotn, da. Mm. Men vi har jo fått noen. Men det er jo frivillig å være med, vi kan jo ikke tvinge. Vi ønsker gjerne at folk ifra Skibotn skulle ha vært med, flere. Ja, ja, men det er jo valgfritt. Sist vinter så førte jo dårlig håndverk i kommuneadministrasjonen til store ekstra utgifter for kommunen i form av KOFA-bøter og lignende. Opposisjonen ble i avisene beskyldt for å sitte stille i båten. Gjorde dere det, og hvorfor gjorde dere det eventuelt? Nei, satt vi stille i båten? Jeg vet ikke.
kjenner deg ikke igjen i den situasjonen? Nei, altså vi tok det jo opp. Vi tok det opp i formannskap, og vi tok det opp i kommunestyret, vi tok det opp i miljøplan og drift. Men vi sitter ikke i posisjon. Nei. Vi tok det opp. Men hva fikk dere svar da? Nei, at det jobbes med, at det tas tak i, og ja. Ja, synes du at det har skjedd noe i den saken, og det er bedre? Jeg vet ikke hva jeg skal si, for at vi er jo ikke innblandet i anbudsutjobbing, altså vi står jo ikke for det. Det er jo administrasjonen som gjør det. Ja. Men du har følelsen av at du har tatt politiske grep for å få skikk på det her? Ja, vi har nå prøvd, men selvfølgelig man kan alltid bli bedre og alltid bli tydeligere. Ja. Ja, så er det jo også sånn at folk, ganske mange, gang på gang må slåss mot det kommunale byråkratiet. Enten når det gjelder etablering eller andre forhold. Mm. Og noen har til og med vært å flytte. Hva vil TPL gjøre med den saken? Ja, det er jo helt grusomt. Det er jo helt grusomt overalt. Det er jo ikke bare her. Nei. At i sånne her kommunale, og man skal få svar på ting. Og jeg forstår ikke hvorfor det skal være så vanskelig. Hvorfor går det ikke an å innføre et system som at når du sender et brev til kommunen, så går det så og så mange dager, og så får du nå i hvert fall et svar på at, at kommunen har mottatt et brev, og du får svar snart. Jeg vet ikke. Men det er jo noe som jeg liker å spørre, så det vil jo være noe som man kan jobbe med. Sånne uheldige episoder, det gjør det jo ikke enklere å beholde eller å øke folketallet. Og tendensen er jo negativ nå. Hva vil TPL gjøre for å gjøre kommunen mer attraktiv å bosette seg i? Ja, tendensen er jo sånn over hele landet at folk flytter fra distriktene og sentralt. Ikke sant? Så faktisk har vi en økning fra samme kvartal i fjor. Det er jo faktisk 17 flere innbyggere i Storfjord per dags dato. Det er jo veldig fint, det opplyste ordføreren om. Men ja, hva kan man gjøre? Det er jo arbeidsplasser. Folk kommer jo ikke ut til distriktene hvis det ikke er arbeidsplasser. Jeg nevnte for Geir Varvik da jeg intervjuet han at om professor Viktor Nordmann, han har satt i et eller annet utvalg. Og han sier det at få folk først til å flytte til kommunen, så kommer arbeidsplassene hos seg selv nærmest. Mm. Tror du på det? Både ja, både nei. Man skal nok ikke være kategorisk og si at nei, det går ikke. Jeg vet ikke, jeg bruker å si at hvis du skal være i Storfjorden, så må du enten være herifra, eller så er du spesielt interessert. For ting virker litt tungrodd av og til. Så det er også en dame jeg kom i prat med her for noen dager siden. Hun mente at i Storfjord så er det en ulempe å være sørfra og være flink. For de blir mobba og begynner å mistrives og flytte herifra. Har du det inntrykket? Nei. Nei. Nei, det har ikke jeg inntrykk av. Jeg tror alle er velkommen. Mm. Ja, en viktig sak i kommunen nå, og kanskje særlig viktig i Skibotn, det er jo flytting av ungdomsrinnet til Hatteng. Og i går var det jo et folkemøte der. Jeg vet ikke hva som var utfallet der, men... Det har jo skapt mye frustrasjon i Skibotn, særlig. Og så viser det seg kanskje at det ikke er så mye å spare på å slå sammen ungdomsrinnene. Kanskje ikke mer enn da kommunen har sløst bort på brøytesaken i vinter. Hvor stor er risikoen for at kostnaden med å blåse liv i gamle bygdemotsetninger koster mer enn det smaker? Jeg har tenkt mye på akkurat det, og så tenker jeg bygdemotsetninger. Jeg tror ikke det er bygdemotsetninger, men jeg tror det er mye frustrasjon, som du sier, i Skibotn. Og jeg var på folkemøte, og jeg hørte masse frustrasjon. Og den frustrasjonen bunner seg ut i ting som har skjedd lenge før min tid. Det er på en måte ikke ferdig med det. Og det kan ikke jeg forsvare meg mot. Og som jeg sier, jeg er glad i Storfjord. Og at jeg er fra Hatteng, det er jo kanskje veldig tilfeldig. Det kunne jo vært at jeg var fra Skibotn. Men at det er mye både sorg og frustrasjon som ligger i Skibotn, ja, det er det. Og jeg synes det er trist.
For Skibotn er en fantastisk fin bygd. Se på alt hva de forteller. Det er helt utrolig. Stisykling og klatrevegg. Og så har de den der flotte juleverkstedet og den her martnene som de har. Og husflidslaget. Tufteparken. Og, det skjer så mye. Alle de fine turstiene. Jeg synes vi skal begynne å snakke om alt det som er fint også. Og det er klart med denne skolesaken, det er ikke enkelt. Det er masse følelser. Mm. Og når følelsene kommer inn i bildet, så blir ting veldig vanskelig. Og det er med alt. Men at jeg forstår den frustrasjonen, ja, det gjør jeg. Men jeg tror at elevene har bedre av å være sammen i større grupper enn at du sitter med 3 elever i en klasse her. Og så når vi slår dem sammen, så blir det plutselig en klasse på 13. Det tror jeg faktisk at det er bra. Og det her er jo en prosess som begynte i 2017. Og det har vært oppe gjennom flere høringer og runder, og så måtte de gi en ny høring og runde. Nei, men jeg forstår dem, og jeg forstår frustrasjon. Det gjør jeg. Og jeg tenker TPL har gått i, og ment det her at sammenslåing er bra, fordi at det er bra for elevene. Ja, det viser tror, det tror TPL. Men hva sier ungdommen selv? Har dere undersøkt det? Ja, det har jo vært sånne her undersøkelser eller høringer da. Og på de her siste, på den siste runden, så var det negativt. Det var på en måte ingen som hadde lyst til å flytte hit til Hatteng. Men, og kritikken som vi fikk imot oss i TPL, det var jo det å likevel stemme dere for. Ja, vi gjør det, fordi at hvor er de stemmene som faktisk ikke mener det? Her er mange stemmer som ikke er enige i at ungdomsskolene skal være der for seg. Mm. Men de høres ikke. Men jeg har hørt dem. Jeg har blitt kontaktet av folk som er veldig glad for det. Og alt det her er jo forskningsbasert og viten på. Jeg har lest meg litt opp på det, for det er, hvor er de stemmene henne? Og forskning viser jo det at når det er et sånt hett tema, som for eksempel skolesammenslåing eller nedlegging, vi legger jo ikke ned, men vi slår sammen, så er det en gruppe som kanskje mener noe annet, men som ikke tør å si. Fordi at represaliene er ganske stor. Og at det skjer i bygdet rundt omkring, ja, det gjør det. Og det er ikke spesielt at det skjer. Det er helt vanlig, og det viser forskning. Og det er veldig trist. Det er jo trist for dem som ikke tør å si hva de mener, uten at de kanskje skal føle at de blir utestengt, eller holdt utenfor, eller få huden full fordi at de mener noe annet. Vi er jo i en fri verden, vi må jo få lov å mene det vi vil. Men alt det her viser forskning at det er helt vanlig, det er helt naturlig, men det betyr ikke at det er ok. Nei. Og jeg tenker at der er det en stor jobb å gjøre av noen. Jeg tror ikke TPL kan ordne opp i det. Men at det liksom er TPL som skal ha skylda for, den synes jeg er drøy. Mm. Og det har faktisk kommet en bemerkning om at når den bussen, skolebussen, blir tatt av et ras, skal du da, da er du ansvarlig. Jeg tenker, den er drøy. Men her er følelser. Jeg kan forstå det også, men det gikk ok. Ble det vurdert andre sparetiltak enn å slå sammen ungdomstrinnene? Tore, vi er minus 6 millioner. Her vurderes alt. Her har vi bedt om utredning om, er det mulig å lage et oppvekstsenter i Skibotn? Det er ikke noe vi ønsker. Men vi er nødt til å snu hver en stein. Barnehagen i Skibotn er full, fikk jeg høre i går. Jeg tror det var 29 unger. Det er jo supert. Superfint. Betyr det at det kan føre til at ungdomstrinnet blir delt igjen? Det vet jo ikke jeg. Jeg vet ikke om jeg klarer å prate når den tid skjer. Men aller best. Hadde ikke det vært supert at det var så masse elever at vi må kjøre 2 fulle skoler igjen? Men sånn som vi driver nå, så lønner det seg ikke for, og mest for elevene sitt sosiale miljø, altså. Det er ikke bra å være 3 stykker i en klasse. Nei, det handler om
kommunen må være nøysom og spare på skillingen. Nå, og nå må vi spare. Men man skal ikke så langt tilbake i tida, for det var en dyd å være nøysom for folk og ikke kreve mer enn man hadde behov for. Nå er jo regjeringens ledestjerne mer av alt raskere. Jaha. Hva mener du om det? Jeg vet ikke hva du mener med det. Hva mener du med det? Nei, det er jo det her energiutvalget som vil ha en mer kraft raskere, mer av alt slags kraft raskere. Det er jo sørgelig. Vi sitter i en kraftkommune og ikke har energi nok til våres. Det er jo det som stopper alt. Det er jo det som stopper jobbutvikling og industri. Og industritomter har vi. Og byggeklare tomter både i Skibotn og på Otern er det klart. Og her nede på Hatteng er det klart. Men folk må jo ha arbeid. Mm. Og vi må ha strøm, og så blir det den der evindelige. Ja, nå ønsker jo TK å bygge ut vindkraft på fjellet. Mm. Men så ønsker de jo også etablere industri som skal bruke opp den energien i samme fart. Og da, hva er vitsen med det da? Ja, hva er vitsen med det? Mm. Nei, det er vi jo ikke så interessert i. Nei, så TPL er ikke for vindkraft. Nei. Et annet stridstema i Storfjord, det bruker jo å være skuterdebatten. Nei. Og ordføreren måtte jo gå spissrotgang da han skulle på jobb her for noen år siden. Da var det sinte skuterentusiaster som sto og ga han inn, så han fikk så hatten passet, for å si det sånn. Det kan minne TPL om utvidelsen av skuterløype. Må vi ha flere stadig vekk, eller kan vi klare oss med det vi har? Ja, TPL er jo vi er jo tverrpolitisk, og vi får lov å mene det vi vil. Noen mener at 20 mil med løype, det må noe vel begynne å holde. Mens noen kanskje mener at det hadde vært fint med noen flere løyper, så unngår vi denne grassatkjøringen og villmannskjøringen. Men nå er nå det den tilknytningsløypa mot Målselva, det er jo den vi har lyst til å få i boks. Så gjør vi det da, og så ser vi. Ja. Hva blir den eller de viktigste saken for TPL i kommende periode, valgperiode? Ja, det er jo, jeg må jo si økonomi, eller så virker jeg jo litt, litt nøysom. Men økonomien må vi få plass med 6 millioner og pluss i minus. Så er vi nødt til å få rede på den og få den under kontroll, og det blir stort sett ikke så veldig mye mer igjen da. Jeg tenker, men samtidig så skal vi jo bo her, og vi har jo lyst å prøve i hvert fall å holde de tilbudene som vi har i dag i hvert fall på et litt sånn lavt nivå, at folk trives, men det blir ikke fest og party etter de neste 4 årene. Det blir ikke det. Det er trist, men sånn er det. Å tenke frivillighet da, og den her dugnadsånden, som er kjempestor. Se noe lokarittet da. Det er jo helt fantastisk. Og her står vi vakter her inne. Vi tar vaktkurs. Jeg har vært, jeg vet ikke hvor mange år, og vært vakt her inne når det er lokaritt. Det er helt utrolig. Superfint. Og så kommer de, håper jeg, i land i Skibotn og stor fest. Mm. Vi er flinke når vi setter oss i lag og gjør ting i lag. Så det er et godt eksempel på samarbeid mellom bygden. Vet du hva? At vi kan, det kan vi. Det er bra sikkert. Og jeg har lyst også ut på Vestersida, med Vestersida-senteret og Steindalen. Altså, det er jo små, bittesmå bygder, men se alt kan han fortelle. Jeg har vært og spist middag der ute, og det er kjempekoselig. Og det er nissetog-opplegget de har i Elvevoll, og nissefest i Skibotn. Vet du, vi når jo ikke overalt. Her er så masse tilbud i Storfjord at jeg tror ikke vi aner det engang. Og det må vi begynne å fokusere på, hva vi er gode på, for vi er gode på rett mye. For å nevne en annen professor, han heter Ragnar Nilsen i Tromsø. Han forsket litt på utkantkommunene for noen år siden, og skrev en bok om det da, eller en rapport. Og på den tiden, det var på 80-tallet, så var det 50 bruk på Vestersida. Ja.
det kommer jo så lite støtte til folk som har lyst til å holde på. Men jeg ser jo for eksempel biblioteket. Hvor flink er ikke de nå? Det er jo ikke mye husdyrhold da. Men det er jo med sånn, sånn småskala matproduksjon og krydder og alt sånt her. Vi må jo begynne en plass. Ja, det var en svenske og en tøydame som fikk det til på Vestersiden ja, for noen år siden. Ja, jeg var der. Det var ja, fantastisk. Og restauranteierne i Tromsø stod i kø for å få tak i varene deres. Hellighet. Så det er mulig. Ja, det er mulig, nemlig. Hva er det som mangler? Når de fikk det til, så må vel andre kan, kanskje få det til. Det er jo den der driven at du faktisk, det her har jeg lyst til. Og det er da jeg sier at det er jo nesten synd at du nesten må være herifra, eller være spesielt interessert i Storfjord, for å komme hit og tenke de tankene. Det er, hvordan skal vi få dem hit? Og kanskje med den her seindrektighet, at folk ikke får svar når de søker. Mm. Det er jo det man evindelig hele tiden hører. Hvor blir det av svar? Ingen av de to jeg nevnte var fra Storfjord, men de fikk det til. De fikk det til, ja. Er det kanskje det som må telle, at noen kommer utenfra? Kanskje det. Mm. Ja, hva kan TPL peke på når dere ser tilbake på de årene fra siste valg, som dere er fornøyd med? Som vi er fornøyd med, som dere kan peke på seg at det her fikk vi til. Ja, vi fikk helt her på tampen, så fikk vi noe til og fikk et vedtak på å sette av 500 000 til at vi skal få inn en sånn kystzoneplan. Tang og tare. Det har vi ønsket nå i 4 år, men ingenting har skjedd. Men nå håper vi jo at vi skal få i gang en sånn plan. Vi må ha arealplanrullering. Er det snakk om matproduksjon for mennesker eller fôr til by? Ja, vi håper jo det også at folk kan få lov å bygge. Mm. Du har jo det her spredt boligbygging, ja. Mm. Hvor der er LNFR-området som vi må inn her nå og så regulere de her planene. Det må ikke være så vanskelig for folk å få bygge og bo. Nei, men det må vel lov... Endringer til at byråkraterne følger bare loven, og så blir det vanskelig. Er det en paragrafritt, eller hva? Nei, altså, lovene er jo til for å følges. Mm. Men det vi kan gjøre her, det er jo å prøve å finne ut av at er det en annen måte å gjøre det på? Mm. Det jeg tenker at når du sitter i ordførersetet, så skal vi jo prate litt for innbyggerne, og så skal vi jo prøve å legge til rette. Og finne ut av, det er jo ikke bestandig at man får til, det skjønner jeg jo. Mm. Hva var hjertesaken deres da dere gikk inn i kommunestyret? Det så jo ut til at dere skulle få flertall, men mistet dere. Men hva hadde dere tenkt å få til, og som dere ikke fikk til? Nei, vi fikk jo ikke ordføreren da, det var jo Nei. Det. Det fikk vi jo ikke til. Nei, og det er klart vi har jo vært i opposisjon. Mm. Så, og med dårlig økonomi. Men samarbeidet har vært kjempegodt mellom partiene og oss. Og det er jeg glad for. Og så skulle jeg ønske at det kanskje ble mer sånn, ble en mer aksept for at vi er ikke en bygdeliste. Jeg står ikke på denne lista fordi at jeg skal jobbe for Hatteng. Jeg har jo lyst til å jobbe for hele kommunen. Jeg er kjempeglad i kommunen. Mm. Signaldalen og Kittdalen, til og med Bodø Kittdalen. Mm. Vesterskia. Vi har altså en så flott kommune. Sånn at... Med mange muligheter. Med masse muligheter. Ja. Men den første arbeidsdagen din på ordførerkontoret, hvis det går så bra for deg at du blir ordfører, hva vil du gjøre da? Ja, hva vil jeg gjøre da? Nei, da tror jeg er i sjokk, rett og slett, hvis jeg skulle havne som ordfører. Og jeg tenker det hadde vært veldig artig. Og jeg tenker dialog, det er jo dialog som må til imellom alle som er i Storfjord, uansett hvor du bor. Ja. Vi må få en dialog. Så du vil være en oppsøkende ordfører og ta kontakt med folk? Ja, jeg vil høre hva folk mener. Mm. Og det er ikke sikkert at jeg kan gjøre en sånn quick fix. Det, noen ganger går det kanskje an, men jeg tenker at jeg kan prøve å høre
och så kan jag pröva och trycka på de rätta knapparna eller och hjälpa, hur kan vi göra det här? Sånt tänker jag. Men här är ju allskens ting att sätta sig in i, så ja, man tränger kanske 4 år för att komma gott i sige för att skönja hur man ska göra de här tingen, så Varför har du lust att bli ordförande? Jag liker folk. Och liker du chefer? Jag kan vara en bestämd chef. Alltså, jag har ju erfarenhet från klassrummet. Så jag kan nog vara en auktoritet, men jag vill inte vara auktoritär. Det vill jag ju inte. Jag tror ju att jag sitter på sanningen. Det kan gott kanske höra sån ut av och till. Men jag menar det är viktigt att du menar något. Du kan inte sitta och säga ja, kanske. Ja. Då har du ingenting i ordförarstolen att göra. Du må mena något. Och så har jag ingen problem med att säga till båda, det var dumt. Det var dumt av mig. Det har jag ingen problem med.